skal først ta et dikt som heter «På en 78-års oppvekst». Jeg hadde ikke smørolje på armene. Jeg hadde ikke sveisebriller og lange radtannede verktøy på veggen. Jeg var ikke noen god sønn. Jeg hadde blikket en annen stad. Jeg ville vekk fra dette, ut i de store byene. By på hybler og drikke vin om nettene. Med venstre sosialistiske kvinner fra Trøndelag eller Nord-Norge. Kjenne det innvendige brølet. Gå på konserter med punk og nye veiband. Samtale om selvmord i rå februarnetter. Kjenne meg definitivt kompromissløs og opposisjonell. Men for det meste var det ingenting. Det jeg husker best er ingenting. Kjærestene som forsvann. Vennene som ikke var der. Bandene jeg ikke ble med i. Bøkene jeg aldri fikk utgitt. Men jeg husker også staheten. Jeg skulle være opposisjonell og dikter, ikke noe annet. In dieser Stadt, i denne byen, den hvite byen i sørvest, med regn og stormene lengte jeg etter en jente med tynne armer. Jeg hadde et hjerte av metall, det hadde snødd i sjela mi. Jeg samtaler med selvmordere og lytter til Joy Division. Jeg stolte på ingen, kjøpte ingen forklaringer. Kunne aldri komme meg fri fra småbruk av bakgrunnen, blir noe viktig. Det var alltid noen andre som kjørte showet. Kjenn ingen anger for meg, Stavanger. Hverken for meg, eller alle de ensomme ingeniørene med ADHD, brosørene med Porsche Cayenne, eller de som ikke klarte vekta av ting. Jeg prøvde, men lykkes ikke. Også for oss finnes det en grav, og en gravstein, og en nekrolog. Steinhogger er jeg ikke, men nekrologen skal jeg skrive selv. Jeg kan ikke ta på alvor en by uten en elv. Når Vasco Popa skriver, og høge herre Donau, i venene dine flyter den hvite byens blod, kan jeg ikke svare. Byen min er en mangel, trass i den hvite gamle byen, trass i alt fyrverkeri. Vi har ikke en elv som har med seg gaver til oss. Vi har ikke en brennende sol og frukter og fugler fra paradis. Å, grå himmel og grå domkirke. Jeg kjenner denne byen. Jeg har vandret her med selvmordere. Only hope is dope. Jeg har sett mine venner dø, og jeg lever. Andre falt ned fra tre, gikk gjennom isen eller falt av syklene. Andre levde i skrekk og ekstase. Andre sjanglet gjennom øde byer sent om nettene. Jeg satt opp og las og skrev. Etter hvert er rommet mitt blitt mindre. Lidinga er blitt nesten luksus. Jeg som var en heimløs materie på jorda. Jeg som higa og insisterte. Jeg som levde uten å skjønne noen ting. Hvorfor skulle jeg lete etter en annen underlig person som heller ikke skjønner noe? Når jeg gikk meg vill i tilværets avgrunner, skulle jeg finne meg godt og le av meg. Å finne et hjulspor for meg, og en raison d'etat for meg, og få et barn med meg, og kjefte meg huden full.